Jeg tenkte på det. Lokalbrygg har hjemmebryggkonkurranse nå, har de ikke det? Kan du si noe om den? Du, det kan jeg absolutt gjøre. Det, det jo, jeg hopper jo over, siden vi skal prøve å ha introduksjonen litt kort, så hopper jeg jo over ganske mye, men jeg begynte jo å brygge øl dagen jeg kom hjem med min første fødte, for snart, ja, det jo 11 og et halvt år siden da, Elisabeth. Da dagen vi kom hjem, da brygget jeg mitt første øl. Det gikk ikke så jævlig bra, men det kan man jo skjønne. Jeg tror det var en sånn panikk, en sånn panikkhandling for min del. Jeg hadde jo kjøpt inn alt selvfølgelig før datteren for å bli født da, men det at jeg gjorde det dagen kom hjem, det jeg ganske sikker på var en sånn her panikkartet reaksjon. Så jeg har jo brygget snart i 12 år da, hjemme, og har blant annet satt i styret for Norsk Hjemmebryggerforening, og har vært ganske så involvert i det også, og jeg synes det veldig gøy. Altså den kreativiteten som ligger bak hjemmebrygging og de prosessene og i hele tatt, synes det veldig gøy. Og når det kom inn i lokalbrygg, så pitchet jeg ideen om å ha en hjemmebryggekonkurranse. Det er en helt åpen konkurranse, for det synes jeg er gøy. Og det eneste begrensningen er at det må være maks 4,7%, fordi at vi har bare lov til å selge svakøl gjennom butikken vår. Og at det er ikke noen rare greier med ølene. Og det betyr altså at hvis det er med brettanomyces, så det er veldig få bryggerier som har lyst til å ha noe med det å gjøre. Hvis du har kirsebær fra bestemors hage, så det er veldig vanskelig å kunne skalere det opp da, til et par tusen liter, som er det vi brygget. Så i fjor så fikk vi inn, jeg tror vi fikk inn litt over 20 som meldte seg på, så det var bra. Mye, mye godt. Ingen, litt overraskende, det var noen oksiderte øl, det var det, men det var ingen med sånne her superklare bryggefeil, så jeg synes jo det er veldig imponerende, for jeg har jo dømt blant annet NM i hjemmebrygging, og jeg kan si at det er ikke alt som er like drekkende. Men vinneren der ble jo en Marsen med litt røkt malt, og det kan jeg bare si at alle med unntatt av meg, smakte det her blindt. Vi visste ikke hva det var, eller hvem det var fra. Mm. Og ingen av oss gikk inn på den smakingen og forventet at en røkt Marsen på 4,7% var det vi skulle ende opp med. Men det var rett og slett så godt. Og vi ser på det for at vi ser i motsetning til et nordbryggearrangement, der man går på altså, veldig klare stiler, ikke sant? Klare definisjoner på alt. Mm. Så det her er helt åpen. Så det som smaker best, det som er best brygget, som smaker mest og som er interessant og kan bidra med noe i ølverden, det er på en måte det ølet vi kommer til å plukke ut. Og det ble en røkt Marsen, og det er vel den eneste røkte Marsen som er produsert i Norge. Mm. Og det er i hvert fall 4,7, så skal du lete lenge etter bare finne et røkt øl. Så, så det var veldig, veldig gøy. Så den hjemmebryggekonkurransen, den kjører vi nå frem til midten av april. Jeg tror leveringsfristen er den 21. april. Det var en veldig god pitch. Jeg tenker også at det som gjør det aller mest spennende er jo akkurat som du sier, at det trenger en ikke å være etter en viss stil. Det må være godt øl som faktisk gir noe mer. Mm. Og det er jo oftest også det folk synes er vanskelig med nordbryggekonkurranser, at det er såpass bestemt. Så her er det bare å kaste seg på. Ja, det tenker jeg også. Hvis man er veldig glad i wasabi for eksempel, så er det ingenting i veien for at du lager en stout med wasabi på 4,7. Hvis man har lyst til å eksperimentere og ha muligheten til å få en profesjonell bedømming og tilbakemelding på ølene, så er bare det. Det koster jo ikke noe annet enn 3 flasker og porto, så er det muligheter for det. Mm.